Så var det Bjerke igjen, nå med V76, og det gikk bra på Bjerke sist igjen. Ja, det gikk over all forventning. Ja. Det moro. Hadde du en fin dag med klasseløps søndag, Espen? Hadde en kjempefin dag jeg også. Ikke på høyde med Stian sin, men det var jo fantastisk sport hele tiden, så nei, det var en gledens dag. Spillmessig nå skal vi starte med den første avdelingen av 7 Dex Dexter. Han var med i Darby-stemmingen han også, men nøyde seg med kval. Ja, han måtte det. Han var, jeg synes han var ordentlig fin ved de to Biri-seierne. I sprintløpet så sprang han lett 14-3 gangen etter traven 15,5 over 2600 meter. Så var han ikke så fin siste gang. Han gikk, jeg tror kanskje at han er best i rygger over litt lengre distanser. Og Dexter i dette løpet. Så møter han motstand han rett og slett slår, og jeg tror Dexter er et bankeralternativ. Selv om han blir klar favoritt, så er det riktig, og han har en meget god sjanse. Mm, Espen, du vil dra frem strekhesten 3 Macbeth. Ja, jeg vil ha med den nå. Jeg er enig i at nummer 7 Dexter har en god sjanse. Nummer 3 Macbeth, som har fått et løp i kroppen etter pause nå, og han bryter ut i stallsvingen. Er jo ikke helt til å stole på den hesten her, det riktig som jeg vil. Når vi kommer inn i svingen, den siste svingen her, så galopperer han og taper meter på det. Når det tuttes for oppløp, så kommer hesten veldig bra tilbake og henter jo lengder på de foran der. Og hvis nummer 3 Macbeth oppfører seg, så tror jeg den har en god sjans. Men jeg er enig med nummer 7 Dexter. Det er de to som jeg tror det står mellom. Så vi låser da på 3-7 foreløpig i den første avdelingen. For meg er det i hvert fall greit. Jeg tror kanskje Stian vil ha banket på 7 her, men han har med 3. Hvis du bruker halvparten av pengene på Rennesvik og Macbeth i hvert fall. Jo, Rennesvik liker jeg. Det er en stødig sjåfør, men Macbeth han er langt ifra stødig, men ok. Vi får dele. Vi ser da, til slutt, andre avdeling i spillet, 7 Gematria. Den må jeg si var god i Sverige sist, tappte for en solid. Han var kanongod, kikket veldig bra løp, og det var vel krem de la krem som vant, men hentet lengde på den nedover oppløpet. Jeg klokker resten til 10 og 0, det er siste 800 meterne, så denne her må på i dette laget her. Det er jo bare par lengder, en lengde bak i mål. Så det synes jeg var en bra prestasjon. En Oscar Ribb har et fint løp på papiret. Disse to setter jeg i topp. Stian? Ja, dette vinner treårshoppa nummer 7 Gematria. Hun leverer tilsvarende innsats som hun har gjort de siste løpene. Hun møter meget gode hester, men hun er meget god selv også. Det bør dreie seg om en toppmulighet. Det løpet hun leverte som vi så fra Åby sist, det var rett og slett helt enormt. Hun bør ha en toppsjans. Skal vi da gå inn og bruke den som singelstrekk foreløpig 2x2? Det er kjedelig spillet, ikke? Nei, det kan vi ikke. Jeg er enig i at nummer 7 Gematria er hesten jeg ser med klart største vinnerkjans, jeg også. Jeg er med på banken på den. Greit. Nummer 2, Holene Odin, var ute og vant 17. mars. Har jeg vært i baden etter det, men har hatt lang pause. Vi kan gå tilbake og se på seiersløpet, Stian. Ja, jeg tror det er en hest som også her dreier det seg om en stor vinnermulighet, for Olene Odin er rett og slett en traver som jeg trodde skulle stå med langt mer enn de 125 000 på konto. Jeg var ganske sikker på at han skulle være en derby-deltaker, men det har vært plunder og heft på vei. Nå kommer han ut etter pause. Det gjorde han også i dette løpet, som han leker med gode stikk. Victorio sitter riktig nok med litt spart, men Olene Odin, han er den beste hesten i feltet, og normalt så kommer han godt forberedt. Jeg leser i Trav og Galoppnytt, Espen Schemme uttaler at han har trent 2100 meter på en fin måte, og ja, det er en meget god hest i løpet som jeg tror har en bra sjanse. Men Schemme sier også at han trolig trenger løp. Ja, det sier disse trenere av kuskene uansett. Trengte ikke det sist da, når han kom til pause og vant der, så jeg setter også nummer 2 Olene Odin i topp selv. Det er klart, etter pause, og vet ikke helt på hesten, nummer 5 Roasvarten er jo en hest som kan mye når den fungerer, men har det med å gjøre det vanskelig for seg selv, og galopperer og tuller. 6 Askeld, 10 Art Skogfari, 4 Tylin. Det er noen hester som jeg synes, det er jevnt da, etter nummer 2 Olene Odin, som er en favoritt for meg. Da lar vi Olene Odin stå alene inntil vi er igjennom, og så går vi heller rett på den fjerde avdelingen. Du kan begynne, Spenn. Ja, her er det spennende startskje for nummer 3 Vindjæven og nummer 5 Elegant, nummer 6 Jorda nå. Det er raske
hester, og her blir det kjøring. Jeg tror at nummer tre, Vindjerven, sitter I tett, men at det kan hende at det koster en del, og da kan det komme ting bak her. 7 Lokefaks, 11 Gurifaks, den galopperte seg bort sist, men var bra I de startene før der, og kan få et, et fint løp, I og med at det blir, blir kjøring I front. En Granfaks var svak sist, den kan bedre. 2 Storskjermen, den var også bra sist, men har ikke noe fordel av sprint, tror jeg. Det er et litt åpent løp. Enig at det et dekkløp, Stian? Ja, her må vi feie på. Nå trykker jeg på alle knappen, og så plukker du av. 4 Lille Ronja, ikke nevnt. Var helt enorm igjen sist gang. Den har jeg slitt litt rann. Men nei, vi kan vel 12 vinner ikke Skjeggevilli. Det går ikke fra 12. Og ja, begynner å dra vekk dyr her. Det ikke bare. Et kapp? Det var sterkt. Ja, vi, ta på den nå. Hvis vi tar først har 11 der, så må vi, kan vi ta på den. Den har ikke vært dårlig Skjeggevilli. Ok. Men fra spor 12 så det selvfølgelig veldig vanskelig. Alle trygt. Femte avdeling, 1 Tool Time, 6 Buttercup var ute og slåss I motslutten av august og travet på gode tider som 1 og 2 I mål. Det gikk kjempebra begge to, så disse må på. Jeg tror det et lås med 3. Jeg tror nummer 2, Delamain, også skal... Skal være med, for den har vist form nå, men det løpet her, de traver voldsomt. Det blir spennende start I en Tool Time som kan forsvare sporet. Da skal de slite med å ta den, men 6 Buttercup skal ut I en ny vogn, leste jeg her også. Den, muligens at den enda bedre nå. 1, 2, 6. Det mener jeg, de tre mener jeg bør på. Stian? Ja, jeg tror ikke vogna gjør Buttercup bedre, men hun definitivt god nok til å være med og slåss I toppen. Det posisjoner underveis som avgjør. Delamain nevner Espen som en god tredjehest. Jeg ville helst tatt på en fjerde, nummer 9 Vinny H, som per nå ikke rørt I spillet. Fått et løp I kroppen, og ja, kanskje vrint å slå de tre nevnte, men hun ikke rørt. Så jeg synes det Nei, vi kan ta på 9 her nå. Den var, har fått løpet, den var bra. Da. Ok, da blir det 1, 2, 6, 9 I den femte avdelingen, sjette avdeling. Stian, Magnus Teien Gunnarsen, han rett og slett I Lykkerhus. Ja, det nok helt sikkert, og han kan jo dette han driver med. Han stødig, og han treffsikker med både gode og dårlige hester. Her så kjører han en god Lykkerhus, som jeg tror han har en toppsjans til å vinne med. Vi kan se litt på en par av løpene til Lykkerhus. Dette fra Jarlsberg I sommer. Gode hester med. Ta så... Gå inn og se på løpet en gang til og se hvem som med I løpet. Riktig nok så hadde han forsprang, men han holder også unna for de gode Lykkerhus som holder unna for Teddygutten Støen I dette løpet. Når det gjelder derbykvalifiseringen sist, så klarte han ikke å stå imot Reihug og få siste plassen inn til finalen. Jeg synes hesten bra. Så Lykkerhus, nå det sprint. Mange vil kanskje tenke at det blir for oppjaget og plundret foran, men sammen med rutinerte Magnus Tein Gunnarsen tror jeg det går meget bra. Jeg tror han vinner løpet. En Sogna Jentao, den ble jeg imponert over sist, og den ikke rørt nå, men Lykkerhus normalt en bedre hest. Hva måtte Remspik? 8 Remspik tror jeg ikke vinner fra spor... 8. Skal ikke si det, han har vært voldsomt god, men jeg har ikke noen sånn superfølelse for det. Nei, 3 Lykkerhus står et fint spor og har en bra kusk første gang sprint, men det tror jeg skal gå greit. Jeg tror at nummer 3 Lykkerhus en vinner, ja. Ja, hva ender vi på da? Skal vi ta finalen først, og så strø på I de andre avdelingene til slutt? 48 kroner, ja. Jeg tror vi kanskje må ha på noen flere I tredje, men vi kan ta siste avdelingen her først. Voldsom selvtillit på dere denne runden her. Enkelt I alle løp. Finalen til slutt. Vi kan da starte med en Sissel Espen. Ja, den har en kjempesjans til å vinne dette her. Så jeg tror det en vinner. Det startsiden. 2 K1 Advance, 3 Divide Love. De raske ut begge to. Men Sissel var bra sist og en god hest. Hvis det skulle bli kjempekjøring, så har du nummer 9 Jasmina, som I veldig bra form. Men jeg tror at nummer 1 Sissel vinner. Har vi en dunkedobbel da, 3-1? Ja. Vi må se på oddsen etter hvert, men ja, I utgangspunktet, ja. Nei, det et bankeralternativ Sissel også. K1 Advance, I og med at han står, eller hun står side om side med nummer 1 Sissel, så tror jeg det litt vrient å hente en lengde også, så... Det toppsjans for favoritten, det det.
Ok, da har vi fire bankere. Andre avdelingen, sju gematria. Tredje avdeling, to Holene Odin. Og så har vi da i den sjette avdelingen tre Lykkerus. Og siste avdelingen Sissel. Jeg stoler mye på de to siste. Det her en treårshoppe gematria som har... Jeg vet ikke hvordan de tenker, det får vi sikkert vite på Riksdagen direkte i morgen. Men hvis de tenker Bergens treårsfestival med henne, så kanskje hun... fra spor 7 blir tatt opp fra start, og da det vrient å slå disse hestene. Da garderer vi henne. Ja, det, altså, gjennom en Oscar Ibb er jo et soleklart motbud. Så den må på da, synes jeg. Også er det snakk om... Hva Mark var to? Ja, ikke sant? Den har jo ikke vært noe god men, i det siste nå, men den har vært god før. Og ikke overbevist må... Nei, den var ikke noe bra sist, så... Det ikke useriøst å lansere Arquato gang på gang på gang? Ja, men det fordi at hesten har vært veldig bra før og kom ut i ny regi og de var optimistiske og sånn så, men har ikke vist noe spesielt tredje hesten på bongen hvis du skal ha på en til så det kanskje noe med tre Peter Rags eller sånn, fikk det et håpløst opplegg sist men har vist seg, det jo en god hest. Jeg synes vi limer inn både Peter Rags og Special Envoy ja, da så har vi vinneren. Det kjekt å ha vinneren. Nå har du på Alka 2. Ja, en. Den skal på seg, ikke det? Det er for gærent å... Kapper ikke den nå. Det er for gærent å ryke på den. 1, 2, 3, 4, 7 i den andre avdelingen. Oppe på 2,40, da har vi råd til litt mer. Skal Skjem stå alene med to Holene Odin. Jeg nevner kusken først, så er det ikke fordi kusken dårlig, men som gjør med Rennesvik. Det gode menn, begge to. Men skal vi ha på to Holene Odin? Vi skal på, ja, men om vi skal spille banke på den, vet jeg ikke. Den er vel av de... Jeg har altså 3-1 i bånd, de to siste, dem er jeg ganske sikker på. Ja. Litt, ikke så sikker på nummer to, Holene Odin. Da dekker vi den, eller Sian? Det er greit, ja. Hvem vil dere ha? Nummer 5, Roasvarten, har en høy kapasitet, og hvis den fungerer, så er den livsfarlig. 6, Askeld, har også levert bra løp... Det blir litt sånn, jeg mener jo at det er to Holene Odin, og etter det så er en del hester som kommer, og plukke ut tre av dem som jeg ser at vi har råd til, det er litt kinkig for min del, men fem Roasvarten er en som må på. Vi må ikke ha bong opp mot tusenlappen heller. Nei. Vi har nummer 10 Art Skogfari som er rollet 6 Askeld. Kjør inn nummer 12 Lighting Power i den femte avdelingen. Det kan være, ja. For den kommer ut... den er litt spennende pausest. Ja. 600. Dobbelbanker på to Holene Odin og fem Roasvarten. Er det noe du liker også? Nei, jeg tror Holene Odin vinner løpet, ja. Så hva Espen betaler for med sine, det forstår for hans regning. Ok, vi bøkker masse opp. Vi ser at man da ender på to bankere til slutt i dagens dobbelspillet. Og det er da nummer 1 Sissel i den siste avdelingen. Og så er det nummer 3 Lykkerus i den sjette avdelingen. Skal du spille tynt i noen løp, så har du fått noen ideer på det også. Følg oss fra 17.30. Der er hashtag V76 som vanlig. Lykke til!